Storsalen på Folkets hus med sløyfe som rød. Sitter danseskolens minste mann og vet han snart skal dø. For Svemeland har sagt små piker engasjert. De slett ikke så små, og dessuten de flere, så nå hører han den fjerne stolen av en bøffelflokk. En harme stiller mot bakken, for horten går amok. En stor forferdelse griper i magen og hvisker rett stille. Hvor må denne som? 1, 2, 3. Til siden frem og 1 fot ned. Baketten knirker noe tungt der på vei. Og med tennene blokket som opp i et smil, nærmer det seg. Og på 1, 2, 3 så har hun først et sitt grep i et slikt kan kalles sjø. Hun på størrelse med en liten traktor og heter Gunn. Hun klesmester i alt som tungt og skal hives langt. Jeg ser på henne og tenker dette kan bli interessant. 1, 2, 3. Til siden frem og 1 fot ned. Baketten knirker noe tungt der på vei. Og med tennene blokket som opp i et smil, nærmer det seg. Og på 1, 2, 3. Om morgenen det stille i Storsal på Folkets hus. Bare vaktmester Løv suger ettertenksomt